Det tilbake der du hører hjemme. Ja. For vi ser at tru gir ikke gode resultater her. Hvis vi går litt videre, skal vi se på hva slags betydning har da læringsmiljø for elevers læring. Jeg refererer nå til en forskningsrapport som kom i 2009, utgitt av en professor på New Zealand som heter John Hattie. Rapporten heter Visible Learning. Og jeg vil si, hvis dere skal kjøpe dere en pedagogikbok i år eller neste år, skulle dere kjøpe den her. Visible Learning, John Hattie. Det er den mest omfattende framstillingen av pedagogisk forskning som noensinne har gjort i verden. Det er han og i forskergruppa jobbet med dette i 10-15 år. Og de har et fantastisk forskningsmateriale de bygger på når de framlegger sine konklusjoner. De bygger på ca. 52 000 empiriske studier fra hele verden. Datamaterialet bygger på ca. 83 millioner elever. Det skulle høre i Norge også, det. Altså, dette er det liksom, dette er det grunn til å stole på. Og det han framhever som med sterk effekt på læring, både den faglige og sosiale, er noen faktorer som vi har vært innom. Det handler om, og nå er det dokumentert godt, positive relasjoner mellom elev og lærer. De elever som har det beste læringsutbyttet har et godt forhold til lærere sine. Det handler om et annet element som ligger i læringsmiljøet, nemlig forventninger, og forventninger har sammenheng med tilbakemelding. Elever som har forventninger på seg, positive og realistiske forventninger, og får tilbakemeldinger på det, de lærer godt. Tilbakemelding er et uttrykk for forventninger. Og de er viktige. Dessverre er det sånn at norske lærere er av de dårligste i OECD-sammenheng på tilbakemelding. For vi planlegger så mye, så vi har ikke tid til det. Men det er ikke smart, ifølge forskning. Tilbakemelding virker bedre enn planlegging. Og vi må ikke bruke så mye på forarbeid at vi ikke har tid til etterarbeid. Og vi har ikke mer tid enn det vi har, altså. Så her gjelder det å bruke tiden fornuftig. Vi kan ikke bare pålegge lærere nye oppgaver, hvis vi ikke samtidig sier hva skal lærere slutte med. Og det har vi ikke diskutert noe særlig. Lærere har fått mye nye oppgaver, og vi har ikke sagt noe om hva de skal gi seg med. Og det har ført til at vi har gitt oss litt med tilbakemeldinger, og implisitt har vært mer utydelig på forventninger. Lærers evne til å lede klasser. Gode lærere er gode ledere. De har også et godt faglig læringsutbytte hos elevene sine. Det å være en dyktig leder i klasserommet er avgjørende viktig. Og det å, når elever opplever tydelige lærere som samtidig har et godt forhold til elever, så er de per definisjon i et godt læringsmiljø. Når elever opplever at det er et asymmetrisk forhold mellom lærer og elev, læreren er der, eleven er der, da er det trygt og godt å være elev. Av og til når vi er ute og observerer, så ser vi dessverre noen klasserom der læreren har gått litt langt ned. Og det begynner å bli symmetrisk mellom elev og lærer. Det er ikke behagelig. Og det hender seg faktisk at noen elever har løftet seg veldig. Og da blir det riktig ubehagelig å være både elev og lærer. Poenget er også at dette her er ting lærere har tjent med. Lærere som klarer å være på denne måten her, de har det bedre i hverdagen. Det er ikke bare elever som profiterer på det, men lærere profiterer. Det er enklere å være lærer hvis du får til dette her. Det handler om relasjoner mellom elever og da en elevkultur som støtter læring. Hvis vi får elever på mange måter til å støtte opp om læringsarbeid, hvis det å lære blir sosialt attraktivt, så har vi en fantastisk kraft med oss. Det skaper gode sosiale relasjoner mellom elever, og det drar både den faglige og den sosiale læringen voldsomt. Og det handler om, som jeg har vært innom, forebygging og reduksjon av atferdsproblematikk. Skoler, sier også John Hattie, som har lite atferdsproblemer, som er god til å håndtere og forebygge det, de har det beste læringsutbyttet. Sagt på en annen måte, skoler som har et godt læringsmiljø, har et godt sosialt og faglig læringsutbytte hos elever. Og det handler om samarbeid mellom hjem og skole, uttrykker John Hattie, og om foreldre som støtter opp om skolen. Og hvis vi skal få foreldre som skal støtte opp om skolen, ja, så må vi fortelle foreldre hvordan det er lurt å være foreldre i dagens norske skole. Hvis vi er misfornøyd med foreldrene våre, som vi har i skolen, ja, så må vi forsøke å
gi dem et innhold da, og fortelle dem noe som gjør at de blir foreldre som vi er mer fornøyd med. Hvis det er det som er problemet. Og mange foreldre trenger informasjon om hvordan det er smart å være foreldre. Vi skal ikke ta det for gitt. Og de fleste foreldre vil ta imot den informasjonen med takk, når det blir gjort på en ordentlig måte. Hva skal du gjøre for at ditt barn skal ha det bra i skolen? Det er alle foreldre interessert i, fordi at alle foreldre har det samme ønske som lærere, de ønsker at det skal gå bra i skolen. Ja, jeg har i hvert fall ikke møtt noen foreldre som synes at det skal gå dårlig. Nei, jeg satser på en karriere som rusmisbruker og kriminell, jeg for mine. Altså, de foreldre finnes ikke. Det er foreldre som er i situasjoner der de har store problemer med å være foreldre, men det skyldes situasjoner og livsbetingelser. Alle foreldre har gode ønsker for sine barn. Og det bør vi utnytte. Det skaper gode læringsmiljøer. En annen undersøkelse som vi har bygd en del på i denne framstillingen her, det er en undersøkelse som det norske kunnskapsdepartementet bestilte i 2008 på Dansk Clearinghouse for utdannelsesforskning på Danmarks Pedagogiske Universitet i København. Spørsmålet var, hvilken kompetanse hos lærere kan gjennom effektstudier påvise og bidra til læring hos barn og unge? De gikk inn og studerte i utgangspunktet 6000 ulike forskningsrapporter, studier omkring dette fra hele verden. Det var bare 70 som tilfredsstilte kravet til effektstudier, som har en bestemt type forskning. Og ut av de 70, de peker omtrent på det samme, og det er tre elementer som er avgjørende for læring. Læreren skal inngå i en sosial relasjon til den enkelte elev. Nå ser vi det gjentas. Læringsmiljø er viktig. Læreren skal ha god kompetanse i å lede klasser og undervisningsforløp. Det er det andre. Og det tredje er, ikke overraskende, læreren skal ha fagdidaktiske kunnskaper. Altså, for læreren skal kunne faget sitt og undervisning om faget, eller i faget. Gode lærere, de har altså tre ting her. Det er ikke snakk om enten pedagogikk eller fag, det er snakk om begge deler. Det høll ikke å være dyktig i faget ditt hvis du ikke kan lede og heller ikke har noen relasjoner til elever. Jeg har vært i klasserommet og observert lærere som faglig sett er mer enn dyktig nok, men da er det komplette kaos i klasserommet. Og det er rent generelt et dårlig læringsmiljø. Men det høll heller ikke bare å være god på relasjoner og ledelse hvis du ikke har noe å formidle. Da blir det heller ikke interessant. Det er begge deler som er avgjørende. Det er klart, vi skulle hatt en lærerutdanning, for eksempel, som tok konsekvensene av dette her. Som for eksempel der pedagogikkfaget da, i større grad kunne handle om de to første punktene. Der lærerstudenter jobbet med det i praksis, var tilbake på skolen, fikk instruksjoner, så på videoer for eksempel av seg selv og så videre. Det kan fremme disse ferdighetene her. For noen av disse ferdighetene her kan læres. Og det gjelder også lærere som er i praksis i dag. Enten du er 30 år eller du er 50 år, så har du faktisk utviklingsmuligheter på disse områdene her, hvis du er interessert i å lære dem. Jeg vil råde mange lærere til, sett opp et videokamera i klasserommet ditt, film deg selv en time, og så har du god underholdning om kvelden. Og du vil lære fantastisk mye. Hvordan er det å møte elever? Hva slags forhold ser du til at de har på dem? Hvordan åpner jeg en time? Er jeg hyggelig? Og så videre. Hvordan møter jeg konflikter? Det er en masse ting å lære. Og det gjelder hele livet. Denne veilederen, som vi nå skal begynne snart å komme inn på, men jeg har egentlig pratet mye om den, den er forskningsbasert. Det betyr at det som står i dette veiledningsmaterialet, det er basert på forskning. Og en type forskning som kan si, at øke sannsynligheten for gode resultater. Pedagogisk forskning er ikke sånn at vi kan garantere gode resultater. Altså det er i pedagogikk og i samfunnsvitenskap har vi ikke naturlover. Hvis jeg slipper denne trykkeren her nå, så vet jeg at den detter i gulvet. Den gjør det hår ganger slapp på. Fordi det eksisterer en lov som heter Newtons lov om tyngdekraft. Og den virker hår ganger den. I hvert fall når vi er på jorda da, har jeg skjønt. Og det er der vi stort sett er. Men den type lover har vi ikke i pedagogikken.